Vi nordmenn, vi elsker friluftsliv I skogen eller på fjellet, og nå I påsken så får vi jo virkelig nyte dette her til fulle. Så uansett hvor du befinner deg, om du på fjellet, på landet, eller hjemme I byen, senga eller sofa, bli med oss en time. Vi skal gi deg god påskestemning. Vi skal snakke med kjente gjester. Det skal konkurreres I ulike disipliner, så skal du få se de aller beste skitriksene. Så heng med oss på Påskefjellet. Det som påsken for veldig mange. Et godt sted å sitte, varm kaffe, forventningene om en nydelig dag I løypa. Og jeg tror at dagen I dag blir skikkelig fin, og kanskje også litt annerledes. For ute I dette hvite vinterlandskapet så det nemlig en litt mørk fyr som på vei for å møte meg. Han frontfigur I et rockeband med stor internasjonal suksess. Og så selvfølgelig Olav ute I løypene også for å rigge I stand dagens konkurranse. Og I alpinbakken der ski og snøbrettkjørere klare for å vise oss imponerende triks. Selv om påskeværet ikke har nådd oss riktig ennå, Olav godt I gang på skistadion og finstiller sikte før kappestrid med gjesten. En han kjenner litt fra før, og som Olav mener kan gi ham kamp til døra. Jeg trener litt sammen, så jeg vet at han ganske bra form. Så jeg har rigget til flere øvelser, og så får vi se hvem som går seirende ut av det. Så skal jeg treffe en av de som kan stå mellom liv og død når vi ferdes I påskefjellet, eller kommer ut for en ulykke. Og som vanlig, så jo jeg som nødt til å fikse en bra bålplass til Guri og dagens gjest. Så jeg har ikke mer enn tid av veien. Og mens Olav går inn I skogen på jakt etter en av fjellets helter, kommer dagens gjest elegant glidende. Hei Sigurd, altså veldig bra driv du kommer I. Ja. Du glad I å gå på ski? Jeg har hatt en 20 år lang pause, men jeg I gang igjen as of today. Sigurd Wongraven har vært en markant personlighet I norsk musikkliv som frontfigur, sanger og gitarrist I black metal-bandet Satyricon sin debutplata I 1994. Som rollefiguren Satyr har han bygget en mørk, mytologisk, middelalderinspirert image omkring musikken, seg selv og bandet. Resultatet har vært internasjonal suksess og en stor skare tilhengere. Men Sigurd også vinmaker og har høstet anerkjennelse for vinene som bærer hans eget navn. I 2015 fikk Sigurd påvist godartet hjernesvulst, og fikk merke den mørke siden av livet. For meg han en spennende fyr som har opplevd ting de færreste av oss kommer til å oppleve. Jeg tenker at det en kontrast mellom ditt virke I Satyricon og sånn jeg ser deg nå, da. Ja, jeg vet ikke. Jeg driver med black metal, og det å drive med vikingidrett I skogen vel ikke så langt unna, men det klart at med meg som hadde bakgrunnen I brettsport, Jeg virker ikke så tøft å stå på ski, men nå har jeg blitt gammel, da, så det greit. Men sånn påsketradisjoner, da, har du noe av det? Spise god mat og drikke god vin. Ja. Ja. Men kjenner du deg hjemme I, ja, I disse omgivelsene? Ja, det hvite snølandskapet her det kan jo ta en litt annen form senere I dag. Og jeg tror at alle norske artister værer seg... Tarjei Vesaas eller Edvard Munch, for å nevne noen av de største kunstnerne til Norge, da, har inspirasjon fra norsk natur som helt en av de viktigste grunnsteinene I sitt kunstnerskap. Ja. Så du finner inspirasjon?
Jeg vet ikke om jeg finner inspirasjon av hyttetur og ski, men jeg finner inspirasjon av å se på norsk natur og være I norsk natur på en fredelig måte som fyller meg med inntrykk og opplevelser. Hvis du ser og opplever noe mektig I naturen, ja. Så har du som låtskriver ofte lyst til å lage en sang som høres ut som det du føler inni deg her og nå. Ja. Det en utrolig vanskelig oppgave, men noen få ganger I karrieren så klarer du akkurat det. Mens vi legger ut på tur, noe som så avgjort ikke en vanskelig oppgave, men en ren fornøyelse, har Olav kommet seg ut av tåka der han står klar for å møte en av de som sørger for tryggheten vår når vi ferdes på fjellet. Hei. Hei. Det du som påskefjellets helt? La oss håpe det. Olav. Roar. Veldig hyggelig. Takk for det. Jeg ser på dere som de største heltene. Jeg tenker sånn at det jo den største trygghet at dere her. Ja, det jo det vi prøver å være til for, å hjelpe noen når de faktisk trenger oss og litt ute å kjøre, for å si det sånn. Men hvor lenge har du jobbet som redningsmann? Jeg ser du har jo masse sånne striper. Ja, jeg har vært aktiv med I hjelpekorpset her oppe nå siden I 97. Du har reddet mange liv da? Om jeg ikke har reddet så mange liv, så har jeg I hvert fall reddet noen liv og hjelpet til at mange har kommet seg inn med skader. Hva den typiske påskeskaden som du har nødt til å bistå med? Det veldig ofte at det noe beinbrudd og armbrudd, men får vi sol og sånn som påsken gjerne kan ha, så har det fort med noe brannskader å gjøre også. Men jeg tenker, vi på fjellet nå, skinner jo sola, og det jo helt nydelig. Men det kan jo slå ganske fort om. Det det verste, og det som du sier, at været kan slå veldig fort om I fjellet. Plutselig så får vi vind og tåke, og da har vi noen utfordringer. Har du noen gode historier eller kjipe historier som på en måte brenner seg fast etter så mange år som redningsmann? Det klart at vi ikke så veldig glad I å hente igjen folk som ikke I livet når vi henter dem. Og det har jeg opplevd. Ikke bare en gang, men et par ganger. Det ikke noe moro, men det en ting vi trener på og lærer oss. Og har jo veldig mye systemer for å takle det etterpå. Både samtale med profesjonelt og innad de egne hjelpekorps. Så det en prosess, og det ikke noe morsomt. Det det ikke. Det som av fine historier, det når vi for eksempel kan gjenforene noen som har bare rotet seg bort litt på en sånn fin dag som I dag med dem de har gått ut på tur med. Det virkelig morsomt å kunne gjøre. Har du noen gode påsker? For det ikke sikkert det sol hele dagen. Det ikke alltid. Og et godt tips når du skal gå ut I fjellet, det å sørge for at den har med seg utstyr tilfelle været skulle slå om litt. Ta med litt skismøring som har litt å smøre med, og klær som man kan kle på seg hvis det skulle begynne å blåse og litt sånt. Mat som kan være ute litt mer enn den halvtime man har tenkt å gå ute, veldig greit å ha med seg. Og så bør den sørge for å ha noe kart sånn at den vet hvor den hen. Så du anbefaler fortsatt papirkart på lomma? Helt klart. Det veldig lurt å ha. GPS-er, telefoner og sånt, det kan konke ut. Papirkartet, det har du der I lomma kan brette opp. Hva din optimale påskedag? Solskinn, sånn som vi har I dag. Bra med folk ute, fin temperatur og nydelig skiføre. Da har vi en optimal påskedag. Og selv om det optimalt på fjellet I dag, det viktig å huske på noen fjellvettregler som kan spare oss for problemer om vi følger dem under skituren. Påskefjellets to siste Venn I tide, det ingen skam å snu. Spar på kreftene og søk ly om nødvendig. Det første skitur på 20 år. Ja. Det deilig da. Det det. Men du en fyr som ganske glad I å holde deg I form, det ikke? Det å bruke både kroppen og naturen liksom, det har gjort hele livet mitt, og det liker jeg. Men det den der myten om den bleke rockartisten som drikker mer øl enn han har opptatt å holde seg I form, du fyller ikke den så godt? Ja,
det en sånn døende ras. Ja, finnes ikke mer, eller? Det finnes, men det det nok folk som skal leve opp til sånn mytisk bilde som kanskje ikke så reelt lenger, og det heller ikke nødvendig for å lage bra musikk. Det som nødvendig for å lage bra musikk, det ærlighet og integritet rundt det du gjør. Og så må du jo finne de inspirasjonskildene som der for deg, da. Og hvis det industrielt fremstilt whisky og industrielt fremstilt øl, så be my guest. Men for meg så det annerledes. Ja. Men hva krever det av deg sånn fysisk å levere de konsertene som dere i Satyricon gjør? Kanskje noe av det viktigste å tenke på, da, det at hvis du prøver å gjøre noe bra, for eksempel bra rock, så det sånn at jo mer sliten du blir, jo mindre sjansen for at du klarer å gjøre den siste delen av konserten din bra. Og for meg så det sånn at jeg ønsker å bygge konsertene oppover. Hvis jeg da helt utslitt etter 45 minutter av en 1 time og 45 minutter lang konsert, så klarer jeg ikke å gjøre det. Jeg liker også å opptre på scenen på en dominant og autoritær måte. Det sånn jeg skal lede et rockershow, føler jeg. Altså, folk redde for å møte deg sånn på privaten? Nei. Nei? Nei, nei. Hvorfor skulle de være det? Nei, men jeg var jo litt sånn, i dag skal jeg på skitur med Sigurd Wongraven, og så det jo en smilende og hyggelig fyr. Du jo ikke akkurat det når du på scenen, mener jeg. Nei, og det heller ikke da rollen min, for da skal jeg leve meg inn i musikken jeg lager, som stemningsfull musikk med veldig sånn mørk grunnstein. Og da skal jeg leve meg inn i tekstene, jeg skal leve meg inn i musikken. Sånn kan jeg lage en bra opplevelse for meg selv og for publikum. Og ta det du gjør på alvor, det er det eneste naturlige. Og med det følger jo en innlevelse som utstråler kanskje noe av det mørke som ligger i musikken mer enn tant og fjas. Ja. Mm. Men er du noen gang tant og fjas, driver du med deg på andre arenaer? Ja. Hva de mest fjasete siden av deg? Nei, som mor da, så vet du jo selv at når man noens forelder, så må du jo selge deg selv på billigsalg regelmessig. særlig for å løse situasjoner i hverdagen. Da drar du fram klovnen i deg? Gjør det som nødvendig for at situasjonen skal opphøre. Ja. Ja. Så ja, noe blir det jo. Og det jo også sånn at det vi skal gjøre på slutten av dagen at vi skal prestere en god rockekonsert. Det jobben vår. Og gjennom hele dagen så det også viktig for oss å sørge for at det oppleves lystbetont. Men har det alltid vært sånn at det er lystbetont, eller? En venn av meg i et band som selger millioner av plater i USA, han sa at jo mer suksessfull du blir som artist, jo mindre tid vil du bruke på å spille musikk. Jo bedre karrieren din går, jo lengre beveger du deg bort fra grunnen til at du startet med det her opprinnelig. Og det har han helt rett i. Så det handler om å skjerme seg selv litt, da, og gjøre litt prioriteringer? Ja, fordi at du skal kunne holde kontakt med det som var grunnen til at du startet med dette her, nemlig det å spille musikk. Det som viktig for meg å finne et sted hvor jeg kan trives da, og føle ro. Og sant, noen ganger så kan det innebære at du må gå en lang tur inn i skauen, andre ganger så kan det egentlig holde at du går 20 minutter, så finner du det stedet. Kunne forlate samfunnet. Og kanskje finne noe sånn rom inne i sjela da, som du ikke finner med støy rundt deg. Kan vi gå inn, Sigurd? La oss gå. Og Olav, han venter på oss i en varm hytte her borte, så det blir deilig. Mens oppe i skibakken, der det noen karer som forbereder en ganske imponerende triks. Påsken mer enn å bare skli sakte gjennom skisporet, og med meg i dag har jeg Even Borseth og Knut Finneid, som liker å imponere med nye stunts og pushe grensene her i parken. I dag skal de vise dere en Switch 540.
Trikset heter Switch 540, fordi du kjører baklengs på ski og med motsatt fot på snowboard. Kjører du til vanlig med venstre fot foran, så kjører du switch når du har høyre foten foran. Trikset krever derfor en god del øving på å lære å kjøre baklengs på ski og med feil fot foran på snowboard. Når du skal gjøre switchfell, så er det greit å kunne å kjøre baklengs i vanlig bakke først. Og det viktigste er å være tålmodig på takeoffen og ikke haste seg rundt. Når du gjør et switchtrikk, så er det veldig viktig å ta en titt over skulderen. Og ta en grab du komfortabel med.